Hei, hjertelig velkommen. Jeg har lyst til å si noen ord. Tusen hjertelig takk for at dere har kommet hit i dag. Hjertelig velkommen. Både sponsorer, venner og kjente, kollegaer, og selvsagt vi som er i gjengen rundt kalenderdame. Og hjertelig velkommen til ordføreren vår, Alfred Bjørn. Kjekt at det ville komme. Dette her det har vært moro fra første dag, faktisk, synes jeg. Jeg tror det må være noe av det kjekkeste jeg har gjort. At jeg fikk kreft for 2 år siden, det har ikke vært godt for noen ting. Det går liksom ikke an å si noe positivt om, sånn sett. Men så skjer det på en måte noe med at jeg må gjøre noen valg. Hvor lenge kan jeg være redd? Hvor lenge kan jeg sørge over det som har skjedd med meg og skjedd med kroppen min? Jeg må på en måte gjøre noe. Og jeg fikk en type kreft, så jeg slapp å ha cellegift, jeg slapp å ha stråling. Jeg var på en måte så ferdig med det når jeg var operert. Og så tenkte jeg, er det noe jeg kan gjøre for andre? Er det noe jeg kan gjøre for å støtte, for å hjelpe pårørende og de som blir råket av kreft? Så satt jeg en lørdagskveld, og så så jeg på Fakta på lørdag, og så så jeg disse her damene i England, som dere sikkert har hørt om de fleste av dere, det her kalenderpikker. Og det var på kalenderpikker 10 år etterpå. Og jeg hadde sett både filmen, og jeg hadde sett kalenderpikker både før og etterpå før også. Og tenkte at det der kunne jeg jo aldri ha gjort, sant? Og det er jo det komiske å tenke på, for når jeg ser den filmen nå, så er det jo egentlig ingenting. De sitter på kjøkkenet med noen cupcakes og noen frukt framfor puppene sine, sant? Og det er jo, som dere ser her i dag, så er det ikke akkurat det vi har gjort. Vi har vært ute i naturen, og så har vi prøvd å få fram dette her med å være sårbar og sterk samtidig. Når du blir rammet en så alvorlig sykdom, så er du selvfølgelig veldig sårbar. Og du trenger absolutt alle du har rundt deg. Du trenger store, sterke venner som tar vare på deg, og løfter deg opp og fram og tenker på deg, og passer på deg, og jeg vet ikke hva ordet jeg skal bruke, sant? Alle tekstmeldingene jeg har fått, alle telefonene, alt det her, det trenger en faktisk for å komme seg. Og når jeg hadde gått x antall turer med min kjære hund, som døde fra en vek siden, og så også har vært med, og egentlig hjelpt meg gjennom dette her, i lag med familien min, og kollegaene mine, og ungene mine, og alle gode vennene mine, så tenkte jeg at jeg kan ikke gå her og gråte og være så redd så lenge heller, for at du blir liksom så sliten av det også. Så jeg synes at det siste året så har jeg faktisk hatt det veldig bra. Og jeg tror nesten det er en sammenheng med det jeg har holdt på med og gjort i lag med kalenderdamer. Vi har vært 8 damer, og 4 fotografer, og en designer som har laget denne kalenderen her. Vi har hele tiden lagt oss på kvalitet. Det snakket vi om til å begynne med at det var kjempeviktig. Og fotograferne våre betyr kvalitet. Designerne våre betyr kvalitet. Og nå har vi fått til trykkeriet, og vi ser at det faktisk er kvalitet. En kasse med 40 kalenderer veger utrolig mye. Og Øystein Thorheim, han vet hvor mye det har veget, for han har båret det i land, holdt det på seg. Altså, det kom fra Oslo med trailer på lørdag, og han har vært i hus. Du har vært med på det. Ja. Det som skjedde, for å gå tilbake til denne kvelden, jeg satt og var hjemme alene og så kalenderpiker fra England. Jeg gikk bort til PC-en, og så skrev jeg på Facebook at jeg går vel lage sånn kalender, eller et eller annet sånt. Og jeg tenkte vel egentlig ikke at jeg kom til å få svar. Men det gjorde jeg. Vant til, Honduras. Der vil jeg være med. Og så gikk det en ganske lang stund før vi kom i gang. Men for akkurat 1 år siden så kom vi i gang med å gjøre dette her. Og vi visste jo ikke helt hva det var hen. Vi visste ikke hva vi ville, og vi visste ikke. Ikke hadde jeg så veldig masse ideer. Jeg er sånn tilhenger av at veien blir til mens den går, og det tror jeg virkelig at den har blitt. Vi har hatt mange møter, vi har hatt mange fine turer, og vi er blitt en god gjeng.
noen av disse var mine nære, gode venninner før. Nå er jeg litt mye rikere. Nå har jeg fått nye venner. Og jeg tror de andre har det på samme måten. I går var Øystein og meg på NRK. Kjempespennende å få oppleve, være med på. Da vi kom ut derifra, så sier hun en av disse her usedvanlig kjekke damene som var der for å på en måte ta seg av det psykosociale og roe nervene våre og gi oss kaffe og følge oss i sminke og ja, veldig, veldig flott system. Så sier hun at jeg tror at mange kreftpasienter senker skuldrene og ser på deg i kveld. Åh, det var det beste noen har sagt til meg på lenge, altså. Så tenkte jeg at om jeg ikke ser den eneste kalender, hvis jeg kan være med å hjelpe til med det, så synes jeg det er helt fantastisk bra. Jeg vet at det ikke er så enkelt, men om det kunne hjelpe litt. Og så har jeg innsett det at uansett hvor gjerne jeg ville dette her, uansett hvor lyst jeg hadde å gjøre noe for de som rammer kreft, så hadde jeg jo aldri klart det alene. Dette her handler om samspill, det handler om omsorg for hverandre, og det handler om den energien og entusiasmen som har rådet rundt dette her prosjektet. Vi har en del sponsorer til det, og jeg vil takke deg så mye. De som er sponsorene i kveld, de skal få hver sin kalender i gave. Så det kan dere bare være stille og ta før dere går. Resultatet synes vi selv er blitt kjempefint. Interessen har vært overveldende. Helt fantastisk. Jeg har hatt min korteste vakt i helseføren noen gang i dag. Jeg kom på jobb klokka 8 og gikk inn på kontoret mitt. Jeg ringte telefon, så ringte han Øystein, og så så vi at jeg hadde ringt fra NRK, og det var Vestlandsrevyen allerede snart i Våtedalen. Så det var jo bare å gå da. Og da var jeg ganske bekymret for meg på jobb og lurte på hvor det går med meg når lampene slukna. Da har jeg heldigvis to hunder hjemme, og så har jeg mannen min, så jeg tror det skal gå bra. Pluss at jeg er så heldig å være valgt inn i kommunestyret, så jeg kan jo gå opp og ned på talerstolen i kommunestyret, ja. Som eneste medlem av mitt parti, og lager det som styrer. Da får jeg mye oppmerksomhet videre, tenker jeg. Ja. I tillegg til at dette her skal, det har vi ikke akkurat sagt, men det vet dere vel, at det skal gå til kreftforeningen, uavkortet til kreftforeningen, og deres sitt arbeid. Og ved siden av det så tenker jeg å gjøre en jobb i forhold til det å vise godt voksne, modne damer som ikke opprinnelig er modeller. Det er kanskje ikke hverdagskost det heller. Og kanskje ikke hverdagskost at vi gjør det i Nordfjord. Vestlandsrevyen intervjuet en dame i dag på Didriks når vi leverte kalenderen. Og hun var imponert. Og ja, synes du det er stas at damen er fra Nordfjord da? Ja, jeg synes hun var kjempekjekk, for vi er liksom ikke akkurat kjente for å gjøre sånne ting her, eller kaste kleden eller hva det var sånn. ja. Da skal ikke jeg trøtte dere så mye mer, men jeg har lyst til å lese brevet jeg fikk fra Kreftforeningen. De var invitert hit, men de kunne ikke komme. Hei Jorunn og alle dere flotte kalenderdamer. Tusen takk for invitasjonen. Tusen takk for engasjement og pågangsmote deres på kreftsaken. Vi klarer dessverre ikke å stille noen i Nordfjord i morgen. Det blir vanskelig for oss dessverre. Vi ønsker deg lykke til med kalenderslippet, salget og alt som nå skjer i denne fasen av prosjektet. Innsatsen og resultatene dere så langt gir oss stor tro på at dere når målene dere hadde satt dere. Kreftforeningen lover å bruke resultatet av innsatsen deres til å bidra til at flere kan unngå for kreft, bidra til at flere overlever, sikre best mulig livskvalitet for kreftrammede og deres nærstående. Takk igjen til dere og alle dere har alt dere har mobilisert på veien for innsats, engasjement og viktig bidrag. Sammen skaper vi håp. Beste hilsen, Kreftforeningen ved Geir. Og så har jeg en symbolsk gave til alle mine fantastiske medarbeidere. Det er selvfølgelig rette fargen for Osa og Steffen. Kan dere komme fram?
ikke tre lukket fett. Du merker det her. Det var ikke sikkert at det var bare modellene. Det er alle. Er ikke det fine? Det er kjempeflott. Men det førte til at jeg fikk en rosa hyrnes. Da kan de, vær så god, forsyne dere med kake og kaffe. Vi kan enda det spørsmål. Ja, vi kan det spørsmål. Ja. Kunne dere trekke litt ihop, så kunne dere fortalt. Må få lov å si tusen takk for invitasjonen til å komme her i dag på en egentlig helt fantastisk, spennende og unik begivenhet. Og det jo litt spesielt nå, dette tror jeg faktisk er min sånn første oppdrag som ordfører, det å være med på og bli invitert til å være med på en lansering av denne kalenderen. Det er noe ekstra stas. Så jeg har i alle fall lyst å berømme deg, Jorunn, for det utrolige initiativet du har tatt. Det er jo litt mer dette at vi har snakket om dette at ei, det er plassen der det umulige er mulig, og du har lov å bryte litt ut av konvensjonene og gjøre det vanvittige. Og det er jo egentlig det dere har gjort, og med et helt fabelaktig resultat. Og så er det også litt dette at det her det som på en måte har vært spesielt med opera, med Malak og for andre ting har fått det på Eid, er denne utrolig kombinasjonen av
folk som vil noe, eldsjeler som brenner noe, og så et profesjonelt apparat rundt. Så gjør at det ikke bare blir et godt produkt, men et helt fantastisk i særklasse produkt. Og det ser vi jo her også på denne kalenderen. For nå har du og dere damene som har vært med fått velfortjent skryt, og på en måte alle kan se rundt på veggene her hvor fantastisk dere har vært. Men det å ha med seg også disse her fire fotograferne, altså tenk, det er litt av kommunen som jeg har fire fotografer av det formatet som er her, som er med å gjøre en slik jobb som dette. Det også synes jeg er ganske utrolig og noe å bygge videre på. Og det er også en del av kulturkommunen og kulturbasert næringsliv, ikke minst, at vi har fotografer som er på det nivået de gjør bedrifter av det også. Og så var det jo ekstra kjekt, vi fikk en sånn liten aha-opplevelse på bordet. Vi så på noen flotte bilder og fant ut at i hvert fall etter at jeg tatt på Bjørlo på heimgarden min, faktisk på vårt skolheim, er det tatt det der bildet av alle damene i den grønne skogen. Vi var der en heide dag i juli. Var dere der? Skulle du sagt fra meg? Så det er fantastisk kjekt, og det er en utrolig flott kalender. Og bakgrunnen for at dette er blitt gjort med de krefthistorier, og det at noen til båtkreftforeningen er også, jeg tror dette vil være noe som, altså kombinasjonen av at dere gjør det for en god sak, og at resultatet er så fantastisk godt som det, det tror jeg kommer til å være fruktet for alle barn. Så det er jo litt artig da, for dette er jo noe dere kommer til bildet her nå, bare noen dager etter at en av våre store nasjonalhelter ble publisert nakenbildet her, tatt med sjølutløser i en veldig sånn heimesnekra ramme. Så det har vært gjort før i tider også dette her, men dette er gjort med betydelig mer profesjonalitet. Og med et betydelig bedre resultat enn de bilder som denne her stakkars elskerinne har spurt i USA fikk til seg. Så dette synes jeg det står en veldig honnør av. Jeg har ikke med noen blomster til deg i dag, men jeg har med en liten gave i form av et dikt, som jeg synes setter ganske godt ord på det som du har, og dere har gjort, med å tørre å bryte litt ut av det vanlige og gjøre det dere har lyst til. Det er ikke så det er sikkert de fleste har hørt før, men jeg synes likevel det passer så godt her i dag at jeg har lyst til å lese det. Det er den drømmen av Olav H. Hauge. Det er den drømmen vi bærer på, at noe vidunderlig skal skje. At det må skje, at tida skal åpne seg, at hjertet skal åpne seg, at dører skal åpne seg, at berget skal åpne seg, at kjelder skal springe, at drømmen skal åpne seg, at vi en morgenstund skal glide inn på en båt vi ikke har visst om. Og det synes jeg er vakre ord, og det å ta ut den drømmen en bærer på, det har i hvert fall du gjort en visst. Og jeg vil si tusen takk til deg og alle andre som har vært med på dette her. Så gratulerer med dagen alle sammen. Tore, kan du komme hit? Jorunn, du er fantastisk. Se hva du har fått til. Og vi er så glad for å få være med på dette prosjektet. Det har vært så kjempekjekt. Vi har hatt det så mye moro. Vi har fått sånne gode vennskap. Så vi håper vil være evig. Det beriker oss mye, som du sa. Så vi vil gi deg en blomst der. Og si tusen takk. Og så vil jeg sitere en Odd-Leif Haugestad skrev til deg på Facebook. For deg, dame! Ja, det er jo mange artige kommentarer, ikke bare den Odd-Leif skrev. Jeg har noe her, hva var det? Nei, jeg kommer ikke på noe i fall. Ja, det var en som spurte i dag på Facebook hva antrekk det var. Men han må ha innvendinger til å gjøre det.
Dette er han der, kan han heite Ben.